Netthandel har brutt igjennom, og nå preger denne generasjons ungdommer. Alt fra klær, diverse utstyr, ikke minst spill, kan bli kjøpt online. Men hvor bruker de pengene hen? Ja, det går mye spill da. Steam for eksempel. Det er som oftest på, sier som Steam, hvor det er ofte tilbud på spill. Det er jo ekstremt vanskelig å si nei når det er et spill du har sett på tidligere, men liksom valgt å ikke kjøpe når det plutselig er på 75% tilbud. Steam er et dataprogram utviklet av Valve som et nedlastings- og oppdateringsverktøy for online-bruk. Hver uke er det nye salg på Steam, og hver helgedag er det enda mer salg. Føler du at disse salgene distraherer deg på noen som helst måte? Ja, det er jo mange spill jeg vanligvis ikke ville kjøpt da, som jeg kjøper, bare fordi de er på tilbud. Ja, altså, det går jo en del. Jeg handler jo på en måte på tilbud da, jeg er veldig flink til å passe på det. Men mange dråper små i stor bekk, så... Vi snakker nå med Eivind Tollefsen fra kundeservice hos Steam, angående dette. Føler dere at det er etisk riktig å lure ungdommen via Steam-salg til å kjøpe spill de egentlig ikke trenger? Altså, det er veldig viktig å huske på at vi driver bedrift, så vi skal jo tjene penger. Om det er etisk riktig også eller ikke er veldig uvesentlig. Altså, vi tilbyr billig spill, og om folk har viljestyrken til å si nei til det eller ikke, det er ikke opp til oss. Har du finansielle problemer på grunn av Steam? Jeg har jo ikke problemer, det har jeg ikke. Men det hender jo at det går litt mer penger enn det det burde ha gått. Steam er en av mange nettsider som driver business gjennom lokkende tilbud. Dette er for mange en test av viljestyrke, og ofte er det vanskelig å forstå konsekvensene av å trykke kjøp.